Jeg skal nå inn i Drammenshallen og trene med Drammen håndballklubb, et av landets aller beste håndballag. Jeg håper ikke forventer noe særlig. Jeg tror han Kjellik forventer ganske mye. Her ja! Ja, her er nesten minus. Mats, har du skåret ennå? Jeg har skåret 0 mål. 0, ja. Det er bra bidrag til laget. Takk! Jeg skårer ikke, men det er som på fotballbanen. Det er som på fotballbanen, ja. Det er korrekt. Jævla innsats da. Innsatsspiller. Men imponerende, bra fart i beina. Kommer rundt streken der et par ganger? Et par ganger, ja. Satsa Mats, bra stoppa Joachim. Det var ganske rask. Må jobbe litt med den skuddarmen, så blir det bra. Jobb rundt, jobb rundt! Hvis du står bak de der 100 kilos folka, så er det helt umulig. Jeg tror ikke de som ser på skjønner hvor tøft, hvor hardt det er. Når det er sånn 111 kilo. 111, ja. 111 kilo, så dessverre. Da er det, i hvert fall for en menneskelig dødelig som meg, umulig å komme rundt. Det er sikkert mange av de der ute der som ikke ønsker at du skal få skrytt. Jon Martin, Rakebass. Ja, det kan man kjenne. Ønsker Follestad, vi sier ikke det. Og uten å tulle, så var det faktisk imponerende hvor god du var håndball.